beste å plante om nok agurk, tenker jeg, til å begynne med. Fordi de utvikler seg ganske fort og får ganske fort stort rotsystem. Så det er en fordel å få plantet de ut. Og ser at jeg har skaffet litt store potter. For disse her var litt for små. Disse her er for små akkurat nå, for disse der, agurken, man trenger en del plass. Så disse her kan jeg ha til tomatene, for jeg liker liksom å ta det veldig gradvis opp i størrelse. Men vi får begynne i dag da å plante agurk, tenkte jeg. Så får dere se hva jeg gjør. Det er ikke så veldig komplisert, men det er noe kjekt allikevel. Så da har jeg da kjøpt en agurk-type som heter Max F1. Og den sådde jeg også den 24.1, samme som salaten. De har kommet ganske langt. Så da har den ganske fin. Altså nå har den, det er litt sånn forskjellig her, for jeg har gjødslet litt sånn. Han reagerer litt forskjellig på gjødsel, men nå skal han få mer jord og litt mer balansert gjødsel. Så da ser de litt pjusjen ut, men det kommer sikkert hvert. Det er sånn som man må rekne med at det er litt sånn. Litt sånn på plantene. De kommer seg. Bare planter de godt ned i ny jord, så blir det bra. Så det er hvor røtene liksom. Det her er agurken. Se hvor røtene liksom kommer ut. Det er fantastisk å se. Nå må jeg dessverre rote litt i røtene deres, men vi får håpe at det går bra. Ja. Da har plantet jorden her da. Jeg har selvfølgelig min trofaste venn her. Viktig å drikke. Så da får vi begynne med. Det er jo ganske tynt. Tynt at jeg gjerne. Vi bare begynner med å ha jord oppi. Ta litt om gangen. Jo. Vi ser hvor det går dette her. Så om jeg så agurk i plugg, så blir jeg veldig spent å se på at det kommer til å gå. Noe sånt noe. Så hoppas jeg en skvett, så får vi håpe at det går bra dette her. Det er ingen garanti noen plass. Men det er noe sånn. Men det er så dumme å fære røte langt 200 volt ut i periferien, så er det ikke så godt alltid. Ja, men ja. Prøver vi igjen. Det er sånn, når man holder på med sånn, så er det prøving og feiling hele tiden. Til neste år så tror jeg kommer til å så på en annen måte, så de større
lære man hva som funker og ikke funker. Men det kan være at disse her plantene er såpass sterke og tilgivelige at det er at de kan tilgi meg for å være stygge med de. Men sånn, så blir det jo alt svett. Dette gjorde godt. Så får vi disse her litt bedre plass også. Nå blir de litt skvist av agurkene, så nå får de rette seg litt mer opp og få litt mer plass der også. Man lærer. Da vet jeg til neste gang. Jeg tenker opp i høvet, så agurken litt. Så kjører jeg, men jeg lurer på, jeg skal så agurken i et sånt brett til neste år. Og så de direkte i en sånn brett neste år. Det tror jeg jeg kommer til å gjøre. Vi kjører størrelsen på pottene. Nei, det er ikke størrelsen på pottene, det står bare totalt størrelsen. Men ja, du ser når jeg får gå til neven min, så ser du liksom det er et sånn bredde og fem finger bredde i lengden, altså lengden, også tre i bredden der, så da fin størrelse. Så disse her, da bruker jeg litt denne slår her og gurke. Men i år så får vi se hva vi kan ha oppi de. Vi må prøve seg litt fram her i livet. Så her har vi det som vi har igjen her, det er jalapeno. Og så er det ampeltomat, og så er det biftomat, og dverg, kissebærtomat, og frilandstomat. Så ser litt pysjen ut, men de får bare stå en stund til. Slapp av ned her, så om de vil eller ikke vil. De kan fort komme seg. Sånn. For de her får komme ned igjen her. Så, nå har jeg bare laget til sånn provisorisk sånn forhøyning, for det er sånn lyset skal komme
kommer for langt ned på, sånn at det liksom, de får litt fiber. Andeles. Solbrann tar det på seg. Ja, nå setter jeg den ned på her. Men når jeg sår, så er den helt ned på. Tett. Nå, dette er godt nok. Sånn, det bygger litt. Sånn, da får vi plassere de, disse her. Ja, da var vi her. Gjenkjennelige innedrivhuset. Her er det bedre plass. Så da skal vi plante. Nå har jeg sett inn varme her. Så er varme helt nederst, så stiger jeg opp. Så her er det fint, fint, lunt og fint. En liten sånn der termostatstyrt panelovn som tåler fuktighet. Så da tenkte jeg jeg skulle ta plantene og sette dem inn her. Det er en fin temperatur. Sette små